med, jente. Jeg kan sluke deg hel. Du skal ikke undervurdere meg, slangegull. For jeg er den gode heksen Asura, fredskrigeren. Ta denne ditt ned! Nei! Min eneste svakhet! Døden! Og det er slutten? Slutten på hva? På bokoppgaven? Jeg synes jeg gjorde det superbra. Det er på grunn av oppgaven du er her. Der var de backup-slangene, ja. Og hva skulle du med denne? Den var til avslutningen av tredje akt. Micha, jeg liker kreativiteten, men nå har det tatt av. Husker du hvorfor du har vært på rektors kontor de siste tre gangene? Å, høvelige dolk! La meg dø! Og så, siste anatomisk korrekte detalj. Edderkopppust. Synes dere det var imponerende? Sjekk dette! Blipp, blipp, blipp! Vi setter alle pris på at du uttrykker deg selv, men hvis du ikke klarer å skille fantasi fra virkelighet, må du kanskje tilbringe sommeren her. Realitetsorientert sommerleir, tenk inn i boksen. Slapp av, mamma. Jeg skal ikke skuffe deg. Slutt på alt rart! Det gjelder vel ikke heller. Åh, jenta mi. Ikke vær lei deg. Sommerleiren varer bare 3 måneder. Du blir så opptatt med å lære regnskap og lære deg å like kommersiell radio, at tiden flyr av sted. Men jeg liker jo ikke noe av det. Jeg liker å lage anime-klipp til musikken og lese fantasy-bøker med kompliserte bakgrunnshistorier. Micha, fantasiverden ødelegger for deg. Har du noen venner? Ekte? Ikke innbilte eller tegnet eller krypdyr? På sommerleiren kan du få nye venner, men du må prøve. Klarer du det? Ja, mamma. Må forte meg på jobb. Bussen kommer snart. Send melding når du er der. Cuídate mucho, mija, que te vaya bien. Ha det, mamma. Hvor er den? Hvor er den? Lille søppeltyv! Jeg hadde mange syke ting. Men dette er imponerende. Endelig tilbake. Skal vi se hva du har funnet? Søppel, søppel, søppel. Men denne... Denne gjør meg rik. Mens denne... er fin til å tenne opp med... Unnskyld, beklager, den er min. Takker! Du går ingen steder. For mer som dette, følg med på Disney Channel.